Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan regne ut volumet av et legeme som kalles for et parallellepiped. Et parallellepiped, det får vi hvis vi tenker oss en vektor p-vektor. Så har vi en vektor til som vi kan kalle for q-vektor. Og så lar vi p-vektor og q-vektor utspenne en flate, i dette tilfellet et parallellogram, men det kan godt være et rektangel eller et kvadrat for den saks skyld. Så har vi en tredje vektor som vi kaller for r-vektor. Og så tenker vi oss at vi utspenner flere flater slik at vi da får en slags vindskeiv kube på denne måten her sånn. Og det legemet her, det kalles da for et parallellepiped. Og det skal vi se på hvordan vi kan regne ut volumet. Formelen for volumet, den er ganske enkel. Den er grunnflata til parallellepipedet ganget med høyden til parallellepipedet. Og grunnflata, det er den flata som er utspent av vektorene p-vektor og q-vektor. Og her vet jo vi at den kan vi ganske enkelt regne ut ved å se på lengden av kryssproduktet mellom p-vektor og q-vektor. Dette er formelen for arealet av et parallellogram utspent av to vektorer. H, hva er så det? Vel, H er høyden fra grunnflata og opp til motstående flate når vi går da rett oppover, altså normalt på planet G her sånn, altså den flata, grunnflata her sånn. Så her ser vi at R står litt sånn på skrått, så da er vi ute etter den komponenten av R som da står vinkelrett normalt på grunnflata. Og for å få til det, så kan vi tenke oss at vi har en trekant som der R-vektor er hypotenus, H er den lengste kateten, så har vi den korte kateten her. Da har vi en rettvinklet trekant. Da kan vi bruke litt trigonometri. Vi vet for eksempel at kosinus til en vinkel, så vi lager en vinkel her mellom R-vektor og H, så vet vi at det er hosliggende katet, i dette tilfellet H, delt på hypotenusen. Og hypotenusen, det vil være lengden av R-vektor. Hvis vi da snur på den formelen her sånn, så vil vi se at H, det er lengden av R-vektor, ganget med kosinus til vinkelen mellom R-vektor og H. Minner også om at et kryssprodukt, resultatet av et kryssprodukt, det er en ny vektor som står da normalt på både p-vektor og q-vektor i dette tilfellet. La oss nå sette opp formelen for volumet av et parallellepiped med nå innsatt de nye definisjonene vi har på grunnflata og H. Så G, det skriver vi da som absoluttverdien av p-vektor
krysset med Q-vektor, slik. Og så H, det er jo lengden av R-vektor, ganget med kosinus til alfa. Det vi ser her sånn, det er definisjonen på skalarproduktet. Husker vi kanskje fra tidligere. Og hvis vi skriver om det her, bare bruker definisjonen på skalarproduktet, så ser vi at dette er p-vektor krysset med q-vektor. Da skriver jeg en parentes, fordi at dette kryssproduktet er en ny vektor, så her kan vi tenke oss at det rett og slett står bare vektor. Det er det det gjør. Prikket med r-vektor. Og da husker vi da at skalarproduktet, resultatet det, er jo et tall. Men vi er ute etter volum, så da setter vi på absoluttverditegn, bare for å være helt sikre på at svaret vårt alltid er positivt. Og her har vi formelen for å regne ut volumet av et parallell epiped utspent av vektorene p-vektor, q-vektor og r-vektor.